Hej, jeg heter Asa og jeg er kommet fra websiden til Synergi. Og i hessen klippen nå får jeg at fortelle dere om en sera hentet funko som heter pensel eller formatpensel. Som jeg bruker utrolig når særlig kanskje i Word eller Outlook. Og formatpenselen han ligger her beint, her oppe som standard og hessen banden som heter startsiden. Og formatpenselen akkurat som du måler. Hvis du til dømes hever gjort det her, hessa linjene her reia og feita, eller kursiv og feita, og du vil gjerne heva hesa og hesa, nekrar linjer eisne være akkurat lykka. Så kan du stilla til at du linjene som du vil heva hermetter lykka som, og klikka av formatpenselen ena fer, og så kan du markera til linjene. Så nu har du gjort henne akkurat lykka som hese fyrste. Hvis du atler det flere, så skal du standa av hesen her til formaten som du atler at hermetter, og dobbeltklikka av penselen. Så kan du gjøre nekvar sånne kopieringar. Såleis. Her eisne. Så, nu har du herma etter å måla hesar her linjerna lika som til fyrste. Altså, du stender i en åre her som du vil herme etter, som ser ut som du vil ha det, og så kan du dobbeltklikka formatpenselen, og så kan du markera til linjerna som du vil ha. Jeg sparer ikke et år til de ser, et år inn i midtelen. Det kan man eisne. Og til å slippe ut etter, kan du trykke av escape, så har du sløkt akkurat som disse funksjonene. Det er fantastisk smart. Hvis du til dømes at det her og i punktoppstilling her, så nå at du der eisen er nekker av hinnom linjen og slår punktoppstilling, så kan du stille til i disse linjene som er punktoppstilling til første, dobbeltklikka av formatpenselen, og så kan du standa av til en åren her og her til dømes. Men først til nå og stender av her som det var rett åren, så var det året lykka som det første her du fikk det fra, du kopierer det fra. Og fra første tog, ja, da du bare nå, da du valgte at kopiere en punktoppstilling, så stod du av heson, og dette her skrevet svarstånd og punktoppstilling. Det er så hvis du først nå og dobbelt her, så blir det svart og punktoppstilling. Eisen hvis du tenker en reia, så blir det brått. Men her så punktet, så punktet rett. Vil du ha punktet, jeg skal være eisen ved svart etter her, så kan du dobbeltklikka av punktet og velge der en svarta farv. Så leis. Jeg håper du kan bruke formatpenselen til noe, til han utrolig smart. Takk for det, bye.